Ja, god dag, god dag. Der er du, og her er jeg. Oslo leder jeg. Åh, nå jeg ringer overalt her. Drit og dras. Og når vi har lært å åpne, da må vi knippe. Vi tar på meg hatt og sokker og sko. Og det er alt. Chat Noir dro på turné med revyene Typisk norsk, Ilene Live og Damenes aften høsten 2000. I denne revydokumentaren skal vi følge Brede Bø, Britt Elisabeth Hågensli, Dag Voksås, Tom Sterry og danserne Pia og Anneli, både foran og bak scenen gjennom deres siste forestilling. Velkommen til Lillehammer og Chat Noir på Maihaugen. Og Tom Sterry, hvorfor reiser dere nå fra ærverdige Chat Noir og ut på turné? Du, nå har disse revyene gått for fulle hus her på Chat Noir. Den siste Damenes aften gikk jo her for, ja, hatt over 100 000 mennesker som så den her i Chat Noir. Så nå har vi lyst til at en del av resten av Norge da skal få se det. Så det er en av grunnen til at vi tar med den, Ilene Live som gikk før, og vi har et par nummer fra Typisk norsk, og den gikk riktig nok på ABC, men vi kaller liksom Chat Noir turné likevel. Som revy flest så får jo alle samfunnsgrupper sine spark. Hvem er det som får gjennomgå denne gangen? Ja, nei, hvem er det? Du, det er helsevesenet får jo litt, og kirken selvfølgelig. Det er et yndet tema, det og TV-personligheter. Og en del trender i tiden, det er det som er litt vanskelig å lage revy. Kanskje dagen er vanskeligere i dag enn før, er at mediasituasjonen, altså informasjonen er så stor, at det som er nyhet i dag, det er glemt i morgen. Så i stedet for å ta liksom de høyaktuelle sakene, så må man tenke mer i langt perspektiv og ta trendene. Hvem er med på denne turnéen da? Du, vi har med Britt Elisabeth, og vi har med Dag og Breda, Pia, Anneli, to nydelige steppdanser som synger og holder på. Han sitter i den andre bussen. 19 plass selv også. Nå er det like før deres siste forestilling her på Lillehammer. Er du spent? Jeg har ikke vært på Lillehammer siden OL omtrent, men nå har vi vært på ganske mange forskjellige steder, og det er veldig koselig å være her da, på Maihaugen. Mm. Så det gleder jeg meg veldig til. Fulle hus og full fart. Men nå har dere jo spilt denne forestillingen veldig lenge over hele landet, i mange år nesten. Så er det fortsatt like nervepirrende? Ja, altså for det første så er det jo så koselig med folk i salen som reagerer så koselig. Det er så veldig ordentlig å komme med noe fra Chat Noir som kanskje ikke alle har fått anledning til å se, så det har vært en kjempekoselig turné dette her. Nå er det 20 minutter igjen til forestilling, Dag. Er du spent? Ja, man er alltid spent på et nytt sted, selv om man har gjort det mange ganger, fordi hvert nye sted når vi er på turné sånn nå, så er det forskjellige saler, ikke sant? Det er forskjellige typer mennesker og forskjellige reaksjoner, og vi vet aldri om de kommer til å reagere på de samme stedene. Og det er egentlig litt bra med turné, fordi at da må du være litt på alerten. Du slapper ikke av, fordi scenen er forskjellig, rommet bak scenen er forskjellig, alt er forskjellig fra sted til sted. Så det hjelper å holde deg litt våken. Merker dere det med en gang dere kommer ut på scenen, hva slags publikum dere har? Ja, noen ganger så tar vi feil noen ganger. For det kan være litt avventende i starten, og så plutselig etter noen få minutter så er de veldig i gang. Så jeg tror vi skal la det gå noen minutter før vi dømmer kvelden. Vi vet jo at dette er hvordan dette kan sitte, og hvordan det kan funke. Så hvis det ikke er helt etter det vi er vant med en gang, så nei, da gjør vi det bedre i morgen. Men de fleste koser seg jo, det går stort sett helt greit. Da er vi ute for å spre friskhet og glede hos folk på en måte. Men det er mye sannhet i det. Du vet på å være Karolinska sykehuset i Stockholm i Sverige, ja. Så har du egne latterom. Hvor legene drar med pasienter, hvor de sitter og ler sammen, for det har noe med helse å gjøre. Så det er ikke bare en floskel eller en morsom setning, det er mye sannhet i det. Men det er veldig viktig å få opp energien når du skal gjøre en sånn... Ja, det er det! Og da sender vi ikke alt, da renter det! Høy, høy, høy! Det er veldig viktig med energi. Nå begynner det.
Nei, jeg gjør det ikke. Jeg nekter. Er det? Nei, jeg vil ikke da. Har du kontakten din? Du skal ut. Hva skal du si? Si A? A. Hvordan har vi det? Ja. Nei, du sier hvordan vi har det. Det er ikke min etter. Du skal si A? A, ja. Alle sammen. Hvordan har vi det i dag da? Si A! Kan vi si A alle sammen? A! Oi, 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 oi. Ja, her var det mye belegg. Det er forferdelig at pasientene kommer til oss med helt nye sykdommer før vi i det hele tatt har fått bukt med de gamle. Ja, er det rart det ligger masse pasienter på gangen? Hvordan står det til på venerisk avdeling, doktor Steril? Står og står. Hos oss er det vel heller slappt. Ja, det er det med kjønnssykdommer, vet dere, at de får man først når man er sengliggende. Ja. Og ikke glem dere at kjønnssykdommer tar aldri ferie. Nei, men de er ofte i Syden. Ja. Har dere hørt om kannibalen som dreit ut kameraten sin? Nei, nei. Jo, jo. Da tar jeg også, jeg har en var sånn, to elefanter i kort over en vei, og så sa den ene, din tulling, vi skulle gått den andre veien. Krise! Nei, nå faller temperaturen her, det var det vi visste, den holder ikke. Har du hørt om han som var så forferdelig stygg at han slapp å betale skatt? Hvorfor det? For ingen ville ligne. Nei, altså, jeg mener, dette må jo være den eneste rette behandlingsformen. Nei, men hva venter vi på da? Gjør klar til vår nye behandlingsreform! Ja! Vi har sett lyse den nye frelse. At en god latter er godt for helse. For latter kiler og løser råd. Ja, den er nytt alternativet. For at legen snart kan skrive at vi er alle. Hypokondri eller allergi. Og om du sliter med kleptomani. Dysteri eller afasi. Jeha! Det kan du bare drite i. For vi har den rette terapi. Si A, B, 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 A. Og så drar vi på tur med gammel svarkant. Ja. Vi drar til øst, og så drar vi til vest. Og så lager vi en heitaneruten der det svarer at den er natten best. Du kan bare la tankene fly når du koser deg med en revy. Den er i levende livet og klar. Med det gamle ærverdige saluhar som er i levende livet. Eller en laster, eller en bil.
dere, jeg stikker bare innom for å gi dere en liten innføring i fødselsforberedelser og svangerskap. Jeg tenkte det kunne være på sin plass på en kveld som denne. Er det noen i salongen som er svangere for tiden? Er det? Nei. Men hvis dere skulle få drektigheten over dere i løpet av kvelden eller senere, så vet dere etter dette hva dere har i møte. Og jenter, det kan være greit med et lite kurs. For det er som vi sier, vi vet hvem det var som gikk inn, men vi har ikke peiling på hvem det er som kommer ut. Fødsler, dere. Fødsler, det er noe som rammer jenter. Og det er noen som sier at det er det vakreste som finnes. Det har jeg vondt for å være enig i. Det som kommer ut er mer sammentrøkt, blåsvart og slimete. Men symbolikken, dere, starten på noe nytt, den er skjønn. Og derfor er det så viktig at vi lar det å føde være et samspill mellom alle dem som er impleserte. Mellom mor og barn, og mor og barn og far, og far og barn og mor, og farmora og mormora og jordmora og alle sammen. Jeg har lest i en bok som heter Mamma Toto, at de enkelte kinesiske kulturer er de grusomt opptatt av at mannen er så medfødende at han kjenner smertene damene har når hun har veer. Og det får de til ved at damen tar og binder en tråd i hver av ballene til mannen sin. Og når det da kommer ei lita ved, så... Det er antageligvis også derfor de bare får ett barn i Kina. Men dere, det er jo sånn at når man går rundt og er på tjukka, så er det lett å få lyst på mange smaker. Og det er som jeg sier, jenter, bruk svangerskapen din til å smake på alt det du aldri i verden noen gang har trodd at du kom til å smake på. Et såpestykke om dagen er sjelden kost for magen. Og dere, når man går rundt med hele seg full av barn, så er det grusomt lett å bli selvopptatt. Og ja, man blir selvopptatt, og det er ikke rart det. Det er svære tingen som skjer med hele kroppen sin. Det blir mye foran, ikke noe bak som kompenserer. Ja, i hele tatt, du får den der. Det er greit å bli selvopptatt, jente, men det trenger ikke se ut som du har bekkenløsning før du er blitt befruktet. Men det kommer kanskje at man er litt engstelig, at man er litt utrygg og usikker. Og det beste vi kan gjøre da, dere, det er å øve, trene og forberede oss på det digre undre som det er å føde et lite barn. Og det første vi må øve på da, dere, det er å puste ordentlig. Puste godt ned i maven. Det er mange damer, den puster bare oppi her. Den blir rødflammede lenge før overgangsalderen. Pust godt ned. Menner er mye flinkere til å puste ned i maven sin enn det damer er. Menner er flinkere til å få lufta ut også. Men, pust godt inn. Og nå... Ja, koselig. Pust i vei. Når dere har pustet inn, må dere puste ut, og så må dere gjenta det, ellers så går det gærent. Neida. Pust. Når vi har lært å puste, så er det veldig viktig, dere, at vi øver på å åpne opp. Åpne, altså, forutsetningen for å få født, det er at du åpner opp. Det er mange som ligger på fødedagen sin. Vann er godt, ungen vil ut, og så sier de, vil ikke. Og da sier jeg, velbekomme, sier jeg. Vil du gå med den inni der til han er en 12-13 år, så vær så god. Åpne opp.
Og når vi har lært å åpne, da må vi knipe! Knipe, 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 knipe. Og når du ligger på fødedagen din, vannet er godt, ungen er ute, smell igjen med en gang. Eller så kommer resten. Og milten og nyrer og lev... kan være veldig greit å ha til en senere anledning. Det var en liten innføring i det dere trenger å vite for å gjennomgå en vellykket fødsel. Det som gjenstår da er befruktninga, og jenter, da drar vi på seminar! Hvem er fødselshjelperen? Dama eller mann, det vet jeg ikke. Det er en type som har utviklet seg de siste årene, og driver kurs i forskjellige varianter. Det begynte for 9 år siden, 10 år siden, med sminkekurs, og hvordan blir stasje i trynet. Og så hadde benføringskurs, og nå fødselskurs. Så det er ingen jordmor dette her, altså? Nei, jeg aner ikke hva slags type dette er. Bare skvalatull. Det kan være dame, mann, eller transvestitt, eller... jeg vet ikke. Tom, nå skal du gjøre en revyvise som handler om når mor drar på seminar. Er det mange som føler seg truffet her, tror du? Ja, det tror jeg. Fordi far har ofte vært på seminar, ikke sant? Og man har mistanke om hva som skjer der. Og dette er på en måte en del av likestillingen, at mor må jo få lov til å ha samme rett som far når hun er ute og drar på seminar. Altså, man begynner nesten med noe, ja. Og så er det er annerledes nesten om dette. Typisk, det er veldig sånn, ikke ordspill, men veldig dyktig, intelligent lek med ord. En revyvise er jo på en måte en egen sjanger. Hva kjennetegner fremførelsen av en sånn type vise? Du, her sånn er det liksom bare piano som ligger bak, og du parlerer, altså du snakker mer enn du synger egentlig, men melodien er der. Det er viktig å liksom synge første verset, så liksom hører alle hvordan den går, så kan man prate etterpå. Og så er man såpass fri at man trenger ikke å legge trykk på ord utifra at musikken går sånn. Man kan legge trykk på ord fordi det er viktig i en setning. Mor er yrkeskvinne nå, har fått jobb og tjener bra. Far fikk pappapermisjon, far er ikke bare glad. Han har nettopp lagt de små, skiftet bleier slik som mor. Skiftet bleier før hun for, dit hvor pappa for i fjor. Hun har dratt på seminar, sånn som far dro ofte før. Og det gjør jo far litt rar, han tenker ting han ikke bør. Ja, hun har dratt på seminar, og far han sitter sånn som mor satt før og glor på TV 2. Mens han tar et whiskybar. For han husker jo i fjor hvor satan spennende det var på seminar foruten mor. Og nå er mor foruten far. For i fjor foruten mor så vet jo far at han var snar til å gjøre det man gjør når man er på seminar. Og han tror at mor er klar til å finne seg en kar, gjøre det han gjorde før. Er det rart at hjertet blør? Og liksom mor før ringte far, så ringer far, men får ikke svar. Mobilen er slått av hos mor, som den var hos far i fjor. Eldste gutten 4 år, vekkes opp av far og får klar beskjed om at han må passe lillebror nå. Far tar frem sin BMW, og så farer han av sted til hotellet der han tror at hans kone driver hor. Mens far som tror han blir bedratt, trår på gassen som besatt. Men en radar er satt opp bak et kratt, og far blir tatt. Politiet syns at far lukter sprit og er litt rar. Og ballongen den blir grønn, ja da er det ingen bønn. Mor drar hjem fra seminar, sånn som far dro hjem i fjor. Da sto mor der da han kom. Nå soner far promilledom. Moralen den er ganske grei. Gutta de må skjerpe seg. Samme rett på mor som far når hun skal på seminar. Britt, hvem er egentlig piruetten Rosenknupp? Åh,
Nei, hun er en litt enfoldig jente som blir styrt av mora si, rett og slett. Og de er det vel noen av, kanskje? Ikke så veldig mange enfoldige, men at de blir styrt av mødrene våre, blir det vel, kanskje? Mm-hmm. Hun er jo ganske sportslig interessert, da. Og har funnet sin plass her i livet, tror jeg. Så hvordan finner du egentlig en rolle som piruetten? Altså, hos forskjellige. Jeg setter det på en måte sammen, men jeg er jo veldig nysgjerrig. Veldig nysgjerrig, og setter det litt sammen, og har liksom sett litt på miljøet og hva det er, og så har vi sånn, og det er sånn blanding av ungpikedrøm, ikke sant? Dette her med puse og greier, og gjøre noen piruetter, og litt fine faste romper, og litt lår, og litt sånn, vi vet at det er litt sånn søtt og feminint, da. Så det er kanskje noe med at det tiltrekker oss også, prøve å være det av og til. Jeg er Norges nye store håp i vintersport, ja. Piruetten kaller de meg. Det er fordi jeg går så lett på en snurr. Mammaen min sier at jeg er som skapt for kunstløp. Født i en spagat og unnfanget i en spiral. For å bli en ener er det veldig viktig at man tar ett skritt av gangen, da. En gang tok jeg to. Det gikk skjeis. Noen både hopper og snurrer samtidig, da, men det gjør ikke jeg, for jeg blir så svimmel av meg. Og så er det akkurat som om kroppen min kommer etter meg på en måte. Mammaen min vil at jeg skal gå litt grann fortere frem, da, og trene på splitt opp og sånn, men det vil ikke jeg, for jeg synes ikke det er noe pent, ja, å drive og vise frem hele Maridalen sin i full offentlighet. Nå skal du være en alkoholiker, og dette er en figur som folk syns litt synd på. Ja, det er nok synd på han, som det er ofte på de som ligger under for noe de er avhengig av. Og i nummeret så går det ut på at han er jo en mann som ikke vil gjøre noe vondt, han er bare avhengig av alkohol. Arne Lintner-Næss, det er du som har skrevet dette nummeret som Dag nå er i gang med. Og livet er ikke så enkelt, heter det. Hva er grunnen til at du skrev dette nummeret? Nei, livet er ikke så enkelt som avholdsfolk tror. Nei, rett og slett, jeg husker rett før en langpåske for noen år siden, så var jeg på Polene. Da kom det en kar inn, og han var litt sjelve med en pen i klærne og alt mulig, skulle ha tre hele brennende spesial. Så ble han nektet. Og jeg bare så mannen stå der og gå i oppløsning. Det var jo hele livet som gikk vekk for hele påsken. Det var et vondt syn. Det handler altså om den lille mannen. I går la jeg på svøm i en linje akevitt. Men det blåste opp i storm, og alt gikk bare skitt. Nå rir jeg på en smertebølge som et nedbrutt vrak. Min svømmetur ble svettetokt, nå er det tunge tak. Jeg vakler ut på gata og krysser den på rødt. Hvor er syd, hvor er nord, og hvorfor ble jeg født? Alt for tidlig morgensol gjør meg nesten blind. Men jeg har et lite håp at dagen skal bli min. Jeg hadde ingen redningsvest da jeg falt over bord. Og livet er ikke så enkelt som avholdsfolket tror.
løypa som jeg følger, har jeg tråkket ofte før. Og ti på ni så står jeg klar ved polets stengte dør. Og så åpnes himmelporten, og Sankt Halvard smiler blitt. Jeg satser alt jeg har på å få uttrykt ønsket mitt. Kan jeg få en liten kvart med bitter, er det snill? Vaktdisken smiler, en som vet hva bitter brukes til. Nei, vet de hva, slik de ser ut, så kan de bare gå. Jeg konstaterer trist at her var ingenting å få. Og rundt omkring står fine folk, hvis skadefryd er stor. Nei, livet er ikke så enkelt som avholdsfolket tror. Og så kommer en dame inn, og hun er sekretær til en stor og mektig direktør som ikke selv er her. En 12-års gammel whisky kjøper hun og tar den med. Ah, sånn pleier han sin bakrus, men det får ingen se. For jeg er bare liten mens en direktør er stor, og kan han reparere bak en dør på sitt kontor. For det er jo sånn i hverdag vår at noen har et fett, mens små er lett å tråkke på, det har vi ofte sett. Så den som smiler skjevt av meg, bør sanne mine ord, at livet er ikke så enkelt. Nei, livet er ikke så enkelt som avholdsfolket tror. Kirken ut. Først noen korte meldinger. Under en begravelse på Vestlandet oppdaget plutselig de fremmøtte at kisten var borte. Begravelseseremonien ble derfor avsluttet med salmen «O salige stund uten like». I en annen begravelse på Vestlandet ble to blomsterbuketter byttet om. Blomsterbuketten som skulle til begravelsen kom til et firma som hadde flyttet inn i nye lokaler. Gårdeierens hilsen som fulgte blomstene lød «Kondolerer med det inntrufne». Verre var det med buketten som kom til begravelsen, hvor det sto «Lykke til i nye lokaler». Nå skal du være en ganske kontroversiell prest, Tom. Ja, nå skal jeg feste skalle. Jaha. Ja. Hvor har du fått denne typen fra, da? Om presten? Mm-hmm. Jo, men det er sånn, kristendom er mildhet og godhet. Det er de som holder på sånn, ikke sant? Så prester er jo ofte, det er litt sånn dommedag, altså. De er ofte prester mer opptatt av dommen enn kristen, i kristendommen, har jeg inntrykk av. Så, men numret har jo ikke noe med det å gjøre, egentlig. Nei, for det har du skrevet selv. Ja, som en venn av meg. Og vi satt og tok for oss nærmest juleevangeliet, altså vi tok for oss Bibelen, og så liksom, hva står det der? Og så tenkte jeg etter med Børsøkatedral, altså hvor langt går det med reklamen? Du ser på TV, ikke sant? Pang, så skal dette programmet avbrytes med reklame, ikke sant? Eller et eller annet sånt nå? For den prekenen er faktisk sponset. Den er sponset, så vi tenkte som så at nå skal vi da ta reklame så langt at til og med kirken må ha reklame og sånne ting. Og vi fant ut at for at kirken skal klare seg økonomisk, nå som det snakkes om skille stat og kirke, så må de ha inntekt. Og da er vår greie, da er det selvfølgelig reklame, det er sponsing og sånne ting. Og vi ser for oss hvordan vil det høres ut når da presten står der før jul og komme med snikreklame. Det henger ikke plakater rundt omkring, det er bare sånn litt snikreklame inn i teksten. Og det ble litt en artig vri, på en måte. Vi får nå et redigert opptak fra kommende, sponsede julegudstjeneste. Thank you.
fortelle historien om Josef og Maria Kjeks, som var på vei til Betlehem, David Andersens by. De gikk nonstop, mile etter mile, men da de kom frem var det likevel sent. Ja, jeg tror faktisk det var after eight. Det var ikke rom på cola for dem i herberget, men de fikk plass i en stall, kroa. Ute på markene satt hyrdene Matteus og Philips. Men opps! Med ett sto der en engel for dem og sa, det er født oss en frelser. Og da ble vi så glad, magasinet. Nå hører vi kirkeklokker i bakgrunnen. Tom er i full gang på scenen, og du skal straks inn, Dag, og nå har du dårlig tid. Ja, men først så er det Sterri som skal predike. Men jeg har ikke mye tid, det er sant. Han er litt rød i øynene enda. Gjør det noe i dag? Nei, det gjør det. Det må være litt rød ut av alt den bekymringen på homofili. Faren med sånne skift er at du plutselig blir kastet ut ute, og så har du ikke fått forberedt deg de to sekundene på å begynne nummeret. Og så står du der og lurer på hva skal jeg si nå da. Har det hent? Ja, faktisk. For det hjelper alltid å ha litt, ikke til å forberede seg så mye, men få en liten pust i bakken akkurat etter du skal inn. Så slipper du å lure på hva det var du skulle si. For det er også forskjellen på teaterstykke og revy, altså dere har jo ikke noe suflør med det. Nei. Så folk som ikke har gjort revy før og gjort vanlige stykker på teater, får sjokk når de kommer på revy og spør hvem er det som er suflør. Nei, det er ingen som er det. Og de sang, Freya var vi der, og gikk straks over bergene for å finne barn. Men det gikk smått, men godt, smågodt fra bergene. Og av Saba, sa de fettspinn, kom de konge tre på hver sin kamel uten filter. De fulgte stjernen som sto i nord, og den skinte som en sol. De ønsket også å hylle fra Ikea den nye kongen av Danmark. Og de ropte, nå er vi fri, o nord. Og de sang, ære være Gud, Bransdalsost. Og fred på Jordan. Dagen kommer snart, det går mot Ragnarokk. Gud er blitt forbannet nå, og selv er vi i sjokk. Tenk, fire bisper ber oss holde homofile kjær. Og det er tegn i tiden på at enden snart er nær. Enden som vi tenker på er ingen vanlig bak. Den menneskelige ende er ikke enden i vår smak. Om gutter som beslutter seg for det, at om de putter det som strutter feil, blir Herren vred. Men selv så har vi alt vårt på det tørre. Når vi går, så går vi kun den rette vei. Jeg er høymoralsk og ren, og har lov å kaste sten. Og vi feier gjerne døren din for deg. Enden som vi tenker på er enden på vårt liv. Vi har fått bud fra Herren selv, snart nikker alle stiv. Den stivheten han snakker om når enden kommer nær.
ikke kjønnslig tale. Nei, det passer ikke her. Selv så er vi gifte og har massevis av barn. Vi som gikk for pupper slapp unna djevelens garn. Men endetiden kommer, dommedagen står på lur. Når bisp og lesb og homse drar på samme hyttetur. For herrer som har herrer, de blir bannlyst i vår bønn. Selv elsker vi en herre, men en herre uten kjønn. Men andre menners venner ender i fortapelsen. Om disse menners venner, venner, ender, ender frem. Men selv så har vi alt vårt på det tørre. Når vi går, så går vi kun den rette vei. Jeg er høy, moralsk og ren, og har lov å kaste sten. Og vi feier gjerne døren. Nei, det vi må tro på, at vi klarer å hindre at sånn skjer i fremtiden. Mm. Lene Sætterøy, 13 år, hun er bekymret for om dette her kan da utvikle seg til å bli en storkrig, en tredje verdenskrig, og det er det altså ikke. Det skal veldig, veldig, veldig mye til, og det tror vi nok ikke at det kommer til seg heller. Jeg tror nok det at nå har jo ordet krig blitt brukt mange ganger. Mm. Jeg ser avisen i dag også slår dette opp på forsiden. Og det er selvfølgelig noen voksne som mener at dette er en krigshandling, men jeg tror det er viktig for oss også å huske at det er ikke en krigssituasjon vi er i, og det er en dramatisk, dramatisk situasjon, dette her. Men vi må heller ikke overdramatisere. Mm. Og de rådene som vi har gitt nå da, til de som har ringt inn, for eksempel foreldre som har ringt inn på vegne av barna sine eller seg selv, for å finne ut hvordan de skal takle dette her, det er jo at vi må prøve å dempe litt ned, kanskje ved å ikke la barn og ungdom sitter og ser på alle nyhetene. La de også få lov til å være, gå ut og spille fotball, gjøre andre ting. La voksne få passe på litt nyhetene, og så heller formidle nyhetene til sin sønn eller sin datter, slik at vi kan dramatisere litt ned og prøve å holde det på det planet. Ja. Spørsmål fra Mari Solberg. Da var det veldig mange mennesker som bodde, eller som arbeidet i disse bygningene. Og det var jo, vi vet jo ikke da hvor mange som har gått bort, men vi kan jo bare forestille oss at det kan være ganske mange. Hun lurer på om altså, hva som skjer med alle de barna da, som har mistet sine foreldre i dette her. Hva kan du si om det? Ja, det er veldig tragisk. Og det er en personlig tragedie for alle disse barna som mister sine foreldre i sånne ulykker som det er. Og jeg vet at det har jobbes i USA med et veldig aktivt hjelpeapparat rundt det, slik at de familiene som har mistet pårørende, de får hjelp, og spesielt også barna. At skolene fanger opp dette her og hjelper til å bearbeide og sette ord på det. Men samtidig så tror jeg også da at sånne ting, medfølelse og varme omsorg som da nå USAs befolkning får fra andre land, hele Europa utenfor ambassadene, så er både barn og voksne ned med blomster og kort og viser. Jeg må gjøre noe metal. Egentlig hadde jeg lyst til å bli livredder, men jeg sank. Aldri følt meg så langt ned, jeg måtte behandles med antidepressiva rustfjerner. Jeg funket bra som dregg, da. Gud, det er så inn med pishing. Jeg kommer ikke inn, jeg. På stedet med metalldetektorer. Jeg kommer ikke ut igjen heller. På stedet med alarm. Jeg får en radio nå. På kortbølga, og vers når det ikke er sending, for da får jeg sånn øresus. Gud, jeg ringer overalt. Jeg er her og her og her. Det gjør ikke det. Noen steder gjør det bare litt mindre ikke vondt enn andre steder. Gjett hvor? Nå skal du fra prest til mambo. Ja, jeg er en luring. 36 år og bor hjemme hos mammaen sin. Og han
finner en smart idé. Vi ser hvordan dette er. Nå buksa jeg litt. Alt for fint, fint tøy. Du skal ikke gå sånn, Dag. Skal du ha på deg det? Koselig. Ja, ikke ring her, da. Her har jeg litt av perle. En bitte litt av perle. Jeg er kanskje ikke så lite heller, kanskje. Kanskje mer en kule. Jeg fikk beskjed om at det ikke skulle forstyrre sekslivet mitt, da. Det gjør ikke heller, for jeg er like dødt ennå. Jeg har blitt ganske magnetisk etter hvert, da. Hvis det er noen som lurer på hvorfor jeg står så skjevt, så er det fordi Nordpolen er den veien. Nei, nei, faen! Er det noen mødre her? Appellerer jeg til morsfølelsen? Gjett om jeg gjør, da. Jeg er ikke sambo, jeg, vet du. Jeg er ikke Rambo heller. Jeg er 36 år og bor hjemme hos mamma. Mambo. Da gutta i gata gikk på slang, satt jeg og var snill på mammas fang. Så godt å få bo hjemme hos mor. Den tiden da jenter var litt stas, var egentlig noe forbanna mas. Så godt å få bo hjemme hos mor. Å slippe å danse og være opplagt sjarmør. Å svinse og svanse og skjenke vin og likør. Alt i et kjør. Jeg vet ikke hvor den dama bor, som noen gang kan bli like stor som hun som gjør meg lykkeligst på jord. I jord. Rød. Jeg er så godt av å bo hjemme hos mor. Sambo, mambo, må ikke stå alene og være hard. Er bedre å følge i fotspora til far. Å krangle med kvinnfolk er noe lort. Den jobben har pappa unna gjort. Så godt å få bo hjemme hos mor. Og unger kan mase en mann i hjel, men mase hos vårs, det tar jeg i kjæle. Så godt å få bo. Og mamma dalt, da har du alt. En mambo kan virke mutt og treg, men egentlig er en slustrateg. Han røper ikke med et eneste ord. Så godt det er å få bo. Så godt det er å få bo. Så godt det er å få bo. Hjemme hos mor. Så godt. Thank you.
har vi kommet til enden av dette første programmet med Chat Noir på turné. Og mer av dette skal vi få se i neste program, som kommer om en uke. Takk for i kveld.